Yeah. Tobias. Eller Hagen. Prøv deg. Yeah. Er du klar? Yeah. Bare prøv deg selv. Prøver du å disse meg? Prøv. Gjerne lag en distrakt tilbake. Dette blir sykt. Gjør deg klar. Yeah. Ey. Ey. Du trenger med fett, for du ser ut som et gelett. Du er tynn som en flis, men du er støgg som en gris. Du må spise sjokolade. Bare sette deg på badet. Og hvis du spør om et ligg, så sier de bare ha det. Ha det på badet, de gamle sjokolade. Du er tynn som en flis. Spis litt mer is. Du skremmer vekk barna. Du er verre enn Klarna. Har du sett? Jeg har sett et gelett. Vi ser jo at du aldri er mett. Du trenger mer fett. Du trenger mer fett. For du ser ut som et gelett. Du er tynn som en flis. Men er støgg som en gris. Du må spise sjokolade og bare sette deg på badet. Yeah. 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 Linken hans i beskrivelsen. Hat på han. Neida, bare tull da. Det er bare å prøve seg. Ey, ey, ey. Du trenger mer fett, for du ser ut som et gelett. Ah, du er tynn som en flis, men du støgg som en jævla fucking gris. Ah, du må spise sjokolade. Bare sette seg på badet. Og hvis du spør om et ligg, så sier de bare ha det. Ha det på badet. De gamle sjokolade. Du er tynn som en flis. Gå og spis litt mer is. Du skremmer vekk barna. Du er verre enn Klarna. Har du sett? Jeg har sett et skjellett. Vi ser jo at du aldri er mett. Du trenger mer fett. Yeah. Ah. Fredrik. Nei. Ei. Ei. Fredrik. Prøv å slå meg. Dette har ikke noe med deg å gjøre. Nå disser jeg Hagen. Så fuck off.